Noe av det verste jeg vet, det er å fryse. Jeg hater det. Og for noen så er det et stort problem, den kulda på vinteren. Men heldigvis så finnes det løsninger som gjør at du kan få en ekstra varmeboost når det er bitende kaldt ute. Glovy har utviklet en rekke med geniale produkter som gir deg deilig infrarød varme. Og det er spesielt på hender og føtter som er problemet. Så da har vi hansker, vi har sokker, og vi har såler. La oss ta en nærmere titt. I pakka her har du et par hansker, du har en lader, og du har to batterier. Skal vi se her. Inni hansken så er det et rom hvor batteriet skal ligge. Så det du gjør er å koble kabelen inn i batteriet, putte batteriet på plass. Så holder du knappen inne et par sekunder til den begynner å lyse. Hanskene har tre varmenivåer og gir opp til 6 timer med varme. I pakka med varmesålene så finner du en lader, du har fjernkontroll og selvfølgelig sålene. Sålene har en knapp helt bakerst her som du må holde inne noen sekunder for å sette i gang. Da har du også fjernkontrollen her, hvor du kan stille nivåene. 1, 2 og 3. Alt ettersom hvor mye varme du har lyst på. Og de sålene her, de gir opp til 9 timer med varme, avhengig av hvilken effekt du velger. Sålene må jo klippes til for å passe akkurat til din sko. Så ta ut innersålen av skoene du har, legg den opp på, mål etter og klipp ut. Enkelt. Med sokkene følger det med lader, fjernkontroll og to batterier. På sokken så har man her på utsiden en liten lomme som er til batteriet. Så da er det bare å plugge det inn. Holde knappen inne i et par sekunder til det begynner å lyse. Du putter den inn i lomma på sokken her. Så har du da fjernkontrollen hvor du kan justere varmen. Nivå 1, 2 og 3. Her kan du også sette sokken i et standby-modus ved å skru de av. Og vil du ha litt varme igjen, kan du trykke på det nivået du vil, og sokken er i gang. I likhet med sålene har også sokkene opp til 9 timer varme.